Adrian Selvold er snart aktuell med ny musikk, men før den tid har han vært skikkelig, skikkelig uheldig. Det som bare skulle være en helt vanlig skitur på fjellet, endte opp å bli en skikkelig dramatisk hendelse. Se på dette. Jeg skadet meg med at jeg tok en misty på ski. Traff på å kutte av mitt tunge. Oh my! Ventet med å gå til legen. For jeg følte meg så jævlig. Jeg blødde konstant i lang tid. Og så klarte jeg ikke å åpne munnen, klarte ikke å svelle. Så anbefalte de meg å dra til Drammen for å sy den der kjeften. Så hopper vi i bilen. Bom, bom. Og så ser vi fem hjorter på høyre siden av veien. Åh, så gøy å se, liksom. Og så kommer hodet tilbake med veien, og der står det midt i veien, og så bare smelter vi inn i en jævla hjort, og jeg trodde jo jeg skulle dø. Det var en helt syk dag, skade, og så kjører på en hjort. Men så kom det med en taxi som skulle kjøre til Drammen. Jeg blir dårligere og dårligere og dårligere i løpet av taxituren. Så når jeg kommer, så har jeg nesten pustet kun med nesen. Og jeg har liksom helt jævlig tunge og blitt enda verre, så jeg ikke åpner munnen eller løfter tungen. Vi kommer hit, jeg blir lagt inn. Så sovnet jeg, våknet 3 timer etterpå. Inntil jeg var allerede bedre, jeg kunne, så nå snakker jeg igjen. Jeg er egentlig på vei tilbake inn til fjellet, jeg må bare ta på meg filler. Og så kommer jeg ut derfor.